Ja, hva var det hugsa igjen? Hygg. Katolska skøtjan i oppenberingen seitjan. Hon dekka vi godle og purspur. Og dyr bare en støynun. Fjallublaven lite, altså. Altså hon ja, skarlaksrei og purspur litt. Til og kardinalaner og biskopaner. Tar heva tar på liten der. Særst og en stauran flokk av presten inn i Vatikanen og sådär. Fjälleblått og skarlagslitt. Vi går stauran gullkrossen så vi er et kilostykje. Nastan. Stauran gymstøyne alla stedene. Alt gull og gymstøyne alla stedene. Det det som hun dekka vi. Hatt det at det kyrkja Jesu Kristus for 5 år. Jo, nemlig 4-5 år, men hun ikke kyrkja Jesu Kristus. Hon skudjar den rätta texten. Hon velur sjálv. Skal den hava en bibel, hon legger ikke i bibeln, men skal den hava en bibel, så velur hon ta alexandersko bibeln. Ta falsko, ta pervertera og ta gnostisko. Som ikke er røgn. Men det er sånn og Jesu Kristi vittner oppsøkt alla tøyina. Det som er luttle balkar som har vært utanfor katolske kyrkene, det har alltid vært. Alltid. Som har vært brendra båle, tunter og elter, ætsøkter, drippner. Jeg var ikke, det er alle mulige balkar. Paulisianarar, hugonottar, valdensarar. Og som er som balkar, du var ikke akkurat nær der byrja i, men valdensarne til dømes, det kan ikke holde til 120. Og 120. Og tar hevna bibel som tar av å levere alle nyretter. Så balkan utanfor katolske kyrkene har haft en æra bibel enn katolska kyrkjan og Alexandria. Egyptaland og katolska kyrkjan til til høymeren. Til Egyptaland, til utanfor Guds rike. Det er ikke å gjøre vi fjöld, eller tøl, ja, men det er så negv, til det kan vi ikke. Hon velur tamfar kjerstateksten, de som er brenda båle, de som har brukt sånne tog at avskriva til vi hånd og elska Guds ord, gømta, grivda nyer, og så kom jeg atter her, grivde opp atter, de hava først vøyere en annan tekst, til tannteksten som vi kallar over textus receptus, og han vil tuttur, rettelig tullja evig til alt møvelig andre mål, og så evlevera over det vårt, jøkken allar alder, det vårt, til alt møvelig mål, hev tannteksten, altså det vil sija frumhandritene, har vært ut, og så evlevera i. Textus receptus merker tann møttekne teksteren. Tann teksteren som bare er her. Vi som kjenner god, vi fer ikke at løyda og i Egyptalandet etter biblene, som om hun er blivet vekk. Hun er omgående blivet vekk. Hver at hever ått etgångt til tan røyna ratta teksten, men så var det hever han vært og syndur sprøytur, spjaddur, og lyd syndur, det var lyd syndur sluppi ui her, men øyla lydde. Men han har vært tøytur til anarikva imensko malen, georgist, latuin, ta fyrsta latunska tuingen nå fra 1820, og gotist, ta fyrsta gotska tuingen fra 1830, så kommer ein 300 som er sindur betre. Ja. Og så tar reformasjonen kommer i 1500-tallet. Så tekar der hatt for i ødlund,
tar få en rikve av handriden ur Konstantinopel, at han Konstantinopel fettler i 1433. Araber teka Konstantinopel. Og de handriden, det som øyde Textus Receptus. Men King James tog gjerne til dømes. Tar hit ikke bare på grikst, tar samanbæra vi allar gauar, gamlar, tryggvar, aludande versjoner. Det er jo dati til dømes som tutte bibelna til italst. Fyrst og 1500-talen. Han og varst du han selv var Theodor Besa, han råførte seg vi valdensarer, som tar akkurat, tar det krekva seg i alder oppi fjöllene, oppi i Alpene, være forfilter, det var så ringt å komme nian her, det var så ofta tåka og uisur og alt. Folk tar ikke nian her. Det var fjalla rettje, det var grøydot, men det falt ikke var vant vi til lente. Og så var det delar her, oppi i fjallene, og valdensar, det var til øyder av franskun vaudois, og det merker delfølge, vaudois, delfølge. Det bor jo oppi ikke Himalaya, men Alpene, Norralia i Italia og i Sveis, og Sonnalia i Frankrike. Det var et folk her, som bor her i aldaretter, som pavadømme for attor og attor etter, og drep, tog øyne bygd fyrir etter, men det flyttet seg. Og i 1200 år, og i kvossusver, inntil 1500. Man vet at de var i utleggt og måtte flytte i 1200 år, så det gikk helt etter jøgn, til mye første og alt, varst du, og 130 år løy. Ja. Og ta i reformatørene finner tar griske tekstene, så finner tar øystene bøyblene tja valdenserne, tja vaudois-falskene, som ikke var av griskon, men som var av tar egna male, en form av italskon. Og tar at øystene eldre kopier og alt det her, og tar djeva så, legger så sunn tekst fram, og han lykka. Og det en sjálfstøvu linja, sagt du, avhengig av øren linjon, som geng opp etter, kommer opp etter, akkurat som strå som har vakset opp i jøkken alden her, og som øyer sånne røter atter til fyrst og alt. Og tar ser man bare etter, at det er alt lykka. Tu er det textus receptus, tan meutikten teksteren. Teksteren så vet ja, Bibelen vet av haft henne, og i alta rettje, vid løyd kjettrene, vid øyene. Det som hendte under reformasjonen, til at man standardiserer alt det her. Man ser man bare vid atlar versjoner det varst. Og man gjør det standardversjoner av griskon. Her kommer 5 imser menn, og fra 1516, han sjåver Erasmus var den første, Theodor Besa var den sørste, ja, nøydla nast sørste, Robert Stefanus var øyn, men her var det ærer. Tor sørste var kom her i 1633, men det var 18 av King James. Men det er faktisk akkurat lykka som Theodor Besa 1598. Ja. Og det er Bibelen, sagt du. Og henne tåler katolska kyrkjan slett ikke. Og hon sette i gang en anti-reformasjon, et møtarbeid i møte-reformasjonene. Vi gjør selv Ignatius de Loyola i 1540. Han var en herovaste, som var skaddur og et eller annet, og han for og fasta og bæv, men som katolikker til Marie og alt det vattelig her. Og sier seg hava finnes onker oppenbering til vårt, og ferd til så teket det sånn tilsyn at han skal
han skal verja pavadømme og få protestantarna underat pavan. Og stavna så en hernavar rørslo. Det en hernavarlig rørsla. Jesuitaner en hernavar rørsla. Det bor i en øyre her til okkona sjømasamnen her, og i 3 år, halvt år sen. Og han var fra Norr-Irlandet. Og sier du et år ved han, sier du jesuiter ved han, så han ut som han sett loik. Han var fullstendig sjokkeret av benchen, altså. Han visste hva det høyre det drapsmenn. Ikke til alle fjerna kristner. Ikke til alle fjerneste. Tar fører ut og tar av organisere seg, tar fører ut fra 1540, og tar vilja komme inn og alle protestantiske kristne lærestavner og vinna seg innpass her og få vald og styrer det av kaos. Styrer det av kaos. Tar spela protestanter, men tar det ikke. Det er det som de vilja gjøre. Og tar som stod 1804 at teksteren iverordna i Europa før fra textus receptus til den alexandriska kritiska teksten. Og her det vært sjøjane. Det er den teksteren som synagoga satans, katolska skøtjekirkjan, elskar. Hon elskar sin tekst, det er satans tekster. Det er det. Det er ikke den sanne Bibelen. Luther har ikke kjent ved han. Diodati har ikke kjent ved han. Theodor Beza har ikke kjent ved han. King James tøyerne har ikke kjent ved til Bibler. Bibelen er Dal og Victor. Det har ikke kjent ved han. Nei. Det har du kjent ved førske King James. 100%. Så det er faktisk lykka mykje om førska King James er en 3 generations bibel. Det er lykka mykje. Det hon er tøyt, punktliga og samviskusamliga og rett etter einare textus receptus bibel av enskon som er finpolera, avstemma og best å leshatter valder og i kvarjon einstøkun verse alla minnsjøkken, bæg i Gamla testamentet nutja, bæg i Gamla testamentet nutja er røyn i King James Bibelen, fullstendig og i öllum versjon. Og i öllum versjon. Antje vers lærer for kjærst om Jesus. Antje. Ikke 8. 17 Korint 4:14 sier i Bibelen til Dal og Victor at vi skulle være røst opp sammen med Jesus. Det er vi ikke. King James sier, we shall be raised by Jesus. Jeg vil røst opp av Jesus. 4 Petrus brev 3:8 sier i Bibelen til Dal og Victor at Jesus var livande gjørder og i andan. Ja, så er han et spøkelse som vakner til livs. Han er et spøkelse som gonger atter. Men i King James var han livande gjørder av andan. Quickened by the Spirit. Og det er akkurat hva han vær. Det er hva han vær. Og at det er grunnleggende. Og for Jesus er at han er god, og han er ångan opprona, han er fra evenløgene. Mika 5:2 er rett i King James, og for kjæreste i Bibelen til Dal og Victor, jeg visste ikke det. År 8:22 sier i Bibelen til Dal og Victor at han, God Feir, skapte Jesus som sitt første verk. Jeg har hørt prestar prætikata tverferer, jeg har hørt en prætikoman prætikata øynafer og i blagkarskaféene. Jeg røste meg opp og beit høyt i avnen. Og ble utblekkar ut av møgnheten som gikk ut av. Jeg vet han det klotten som han ikke vet. Jeg spurte pastoren her om Jesus var skapt eller ikke. Han visste ikke. Han visste ikke det. Ta har vi ånga respekt for Larsen. Ta vil slett ikke, ta er glad for at slett ikke enge her. Jeg ønsker gjøre her. Og ta det så særlig ikke lurt etter meg. Det er lurt etter meg. Jeg slapp ikke tala øyna for. Ikke øyna for.
Slapp jeg var øyna andakt ut av Edelsømmen Runavik. Jeg gikk til møter her i 2 år, og slapp ångan til å tala. Fyrt tala av konefolk her. Tog man reis det som jeg har sia. Ja, så det bare som allur. Det er ikke kjøtt at øynast av pett i. Og så var det sånn klotten som ikke vet om Jesus skatter, eller om han evig god. Han var stadig i India øyna før. Og så hikker han som var løyeren her, han hikker rundt. Ja, spett vi noen taler her i kvalt. Jeg sett point for søgn av noen. Så er det sånn dama dem at kua og trusta og hevda seg og standa av akselen tja øre mannen som vidt han neggmorgen tar. Og så stod der tala, og særlig en pastoren som tar var i India, han stod tala, så han visste ikke hver nekka stod, hver stender hatta. Jeg kunne si alt, hver jeg til øynast for, akkurat hver det stod. Og da kjenner ikke læren en gang. Hatta tog mig slett ikke. Hatta finner mig på en danser mig i. Hatta vi ångar respekt for det. Hatta vi anstygt for det. Hatta stinkar. Det er godt at det gjør. Hatta stinkar. Virkelig et land. Men konefolk slipper fram at fer, at hava et år. Jeg sier en annen fer, hatta stinkar. Ja. Atler tar som hava lije fyrir Guds år, skriva det av, atler tar som hava elskat oppsøkken tøyina, tar av utanfor katolske kyrkjena, ordentliga, tar som ordentliga av elskat, tar som har haft den atta teksten, tar som vorne brender av bale fyrir han. Jeg kjenner ankan som brender av bale fyrir den alexandriska teksten. Ikke øyn, jeg studerer tingene her, jeg har ikke sett øyn, ikke øyn. Men Taidar byrja å fåast vid Textus Receptus og samla han og at utgjeva han av europeiske malen prenta bøyplene, ta var remasta råk. Og i fylgje av tøy kom størsta signing i Europa nekran tøy. Renessansen, reformasjonen, bæg en andalig fornudging og en tøymelig signing. Europa ble til. Europa kom ur myrsko-aldene inn i nuverande signing. Ok, vi er ferdig for lengt, eller folk er ferdig for lengt, folk er ferdig eviggevind, og i sin signing. Men det er det som hender. Jeg vet at jeg har teksten, og føreska bibelfellet hever han ikke, babsa bibelfellet hever han ikke, og det vil ikke høre kvartjen av det kun, kvartjen leirer vil overhøver halse på meg, eller snakke av meg, kvartjen tro på en, eller linten, eller tjei, eller tvei, eller neka som helst. Vil overhøver suttja meg, eller høyre meg, eller spyrja meg en spurning, eller skrive en kløyso. Nevna det overhøver. Det viser hva for ræveskutar til og alle samler. Ræveskutar. Andleiser. Jeg vet at det var alle samler lust at meg i siste 8 årene. Til vite alle hva de har å sige, og til tog til luftsforskrekter. Bergur og Jekvann Zakariasen tar du ikke å være i studio sammen med meg. Tar vil du uttale seg at jeg sagt mot. Jeg har ikke engang lyst etter hva tar skjøtt at han har. Her, altså sendingen 2012. Jeg har ikke lyst etter en gang. Jeg vet hva tar sier, og det er alt sammen satans likn ur en til annan. Tar halda seg av sannløkken, tar hever han slett ikke. Tar opplærder av jesuitiskon lærdomme, av sånne prestaskolen, av sånne teologiseminarium, tar alt falskt
ur byrjan og enda hva Bibelen vi vikur, tar vita ikke. Tar halda at Bibelen ein tekstur, det den ikke. Det tver bibler til, her en jegvemiddelen. Anna Guds varvøyte tekstur, textus receptus. Den gamla latunska, den gamla Itala, valdensiska Bibelen, det alt lykka. Men så har du til alexandriska, og det ikke en gang en tekstur, det en modulation, det en vavgreitur til 44 vittner, eller 45 vittner, eller handrit, her som ikke lykka, alt for sånne eknokaus, det alt en vavgreitur. Det en vittnesbord om det her sjøvde menn som sjølver sjøvde i døme i Guds år, tar helt seg rå i Guds år, tar fingust vi handrit som langt og vær å korruptera i, ta hevet ånga respekt for det. Men innenfor Textus Receptus, har du 5600 vittner, her som de ødler nesten, de iver 95% lykka. Hva det då? Og innanfor det alexandriske vittnen, jeg hører det minsta som jeg hører til 15% sluppor. Jeg hører at sommer sier, nei, her opp til 30% sluppor. Det kan kanskje komme an på hvordan du sammenbærst. Men det i alle fall mellom 15 og 30%. 30%! Det nesten en tredje av teksten som bare så som så. Det ikke Guds ord. Det ikke Guds ord. Det altså en bibeljo tryggvande kristen. Har vi ånga bibel, så har vi ånga tryggv. Så kan det bare brodere om en egen tryggv. Hvis vi ånga en tekst her, hvis vi ånga en haksta myndelag her vi at stilla mine tryggv etter. Men det her var vi. Vi tar var Bibeln, og nå vet jeg hvor hun og jeg elsker henne. Jeg har faktisk alltid elsket Bibeln, fra at jeg var 15 år, ta lån av kottan, eller ved søgn av kottan, og sånn kommer. Alltid elsket henne. Arne visste det King James var han øyner, tan røyna og tan sanna. Men jeg har hørt det i Hetlandet som smadrongur. Jeg visste det. Men jeg hørte det fra sånn Iran, og så flyttet jeg til Østlands og rørte meg med en amerikansk tryggvande, eller hørte også en kristen sjøvnvarpe som man hukte etter ved kvarst. Det var alt King James, og man følte noe her. Og så leser jeg en King James 8 år, 1994, alltid. Brukte bare King James, og jeg følte det. At det var noe helt annet. Men jeg legger henne fra meg, jeg var ikke noe fastur, jeg var vinklande. Men så kom jeg helt her inn, at jeg tok henne fullt og helt, og vrekke alle her. Det hendte i 2006. 2006 ble jeg god å kalla meg, og jeg arbeidde så vidt i 8 år her, prøva jeg først bare. Men så ble jeg tog i 2008. Livet i 2015. Fikk så et halvt år at rattlesa møyr, så var hun livet i 2016 for til prentingar. 15. august 2016. Ta jeg arbeid i 8 år. Ja. Ja. Ok, ja. Halleluja. Og takk og lov, god til meg gauan rattlesere, og en sera gauan, og en annan som fører jøkken atlan teksten, og en affyr. Men her var en uslendiger som rattles Matteus evangelium, og en baptistur her i Estrøden som rattles en større part av evangelium, og en pinsu i havn rattles Nødja testamentet i jøkken, og fikk en nekra rattingar fra Tolmon. Men så var en gau rattlesere som var fløy for jøkken atlan teksten. Halleluja. Jeg sier det kun til at jeg har Bibelene. Og jeg har ikke føreskrivet King James, så jeg har ikke Bibelene. Stakkall vatt. Stakkall stå. Takk sammen. Så var det jeg til å si at jeg
Ja, jeg har prøvet å lese henne. Jeg har prøvet å lese henne. Og jeg forstand det ikke. At det ber seg til. Jeg forstand det henne. Eller henne som jeg har brukt. Det tror jeg at du gjever opp at han har prøvet 20 minutter. Jeg prøver å lese og blæse, og det er helt tungt. Dette kan ikke være rett. Helt tungt det her. Jeg forstand det ikke. Det er ikke... Det snakker ikke som så er det ikke førest. Det er førest. Du kanst vel skilja det som stender her ui. Det kanst du vel. Hei, du lyser jo igjen kvann det, 2 kapitler og 2 måneder, så har det knappt ferdig at åpnast for der. Så har du følt det. Ta har du byrja at mersta. Jeg sier akkurat som men ta man god må først gjøre det en sannføring og hjertan og en kjenslo. Gjøre det varnan vi nekka. Her nekka og snir. Og så måst du hitje uta. Og det hender ikke ta første vikna. Heldur ikke den første måneden, jeg kan garantera deg det. Men ta nasta eller 3 måneden, hvis du leser kvann det, i halvan timme 40 minutter, kvann det. Andlig ting ikke bare, liksom bare til å knipsa vi, så det bare her. Vi kvart krever det nekka. Og det som i veien til tutt vit, til tutt naturliga menneska, til naturlig, alt det som du tutt naturliga menneska har lært, og som du heldur, til det som du heldur fast vi, og til andalige slipper ikke jøkken til. Guds ande man slipper bløyda til, og han må slippe en til, og vise der. Jeg minnes det at jeg fikk en av King James i september 2005 fra til mannen som kjøpte husene fra de skåpen. Og så 2006 så minnes jeg det at jeg arbeidde i Kjattlaren, og jeg tok seg King James-bibelen i vi, og jeg var i Kjattlaren kvann det av Gjørdi i mist, så jeg var en ståler her, og i ødelen skramblen og råtjon her, så sette jeg meg nyer en halvan tøyma kvann det av vi King James-bibelen og les. Det var i ødelen skramblen og i Kjattlaren, og som alle her, jeg er faktisk ikke så glæver at nekka hente. Jeg leser ut noen hasongen. Og jeg sa Jesus i hasongen som jeg ångand jeg sier. Jeg ångand sier Jesus i hasongen, ordelig. Det var første for jeg så han i hasongen. Det var i King James-bibelen. Og så minnes jeg at jeg leste Nødja testamentet i Jøkken på rævelig stått av tog. Og i 16, og i King James Bibel, fra 400 år gamle Bibel, og det smakker så vel, det var en sluker enge, sluker kongelig, tygnarlig enge, og smakker i andanen. Det var altså, og vi åpenbering, jeg sa ting i teksten som jeg aldri nei sa før. Og så har vi sett en rikve av fakta under vårt. Tinken, det var bøkene til Gail Riplinger. Gail, G-A-I-L, Riplinger, R-I-P-L-I-N-G-E-R. New Age Bible Versions, 800 lenk. Og In Awe of Thy Word. A-W-E, In Awe of Thy Word. 1200 lenk. Han har leser for i herrens år. Flore for jøkken, atter fram. Ja. Fantastiska bøker. Som dokumenterar moner i middelen Textus Receptus, King James, Øremøyen, og alle Alexandriske bibelen hinnemøyen. Jeg sa at det bibelen Shadal og Victor
dundrande alexandriskar, korrupt lorst, og King James, Luther, gamla danska, Textus Receptus, gamla islandska, alla de gamla biblarna, reformationsbiblarna, det den rette teksten her ikke at ivast i. Men det så rikvis mykje, det bor så negvis ned, at skal du gjøre en øren menneske alt det til just, du må snakka vidt det i 8 timer. Og folk lærd, folk opplærd, og oppflaska vi, ødelen du får kjærsta, og du får kjærsta skolan, og du får fra sinne føying inntil nu. Fra sinne føying inntil nu. Hatt det som globus kontra tan fläta runta jörden. Tan fläta runta. Hon fløt. Hon runt, hon fløt. Hon har en kopel uppgivet seg. Det gått ner. Ja. Og solen ferast i hjørne. Og i en sånn ring. Men hjørnen så rævlig av voi. Hun i 40 000 kilometer av voi. Altså i diameter. Og først du nå langt ut. Først du inn Øysen, som det kallar Antarktika, som slett ikke Antarktika. Antarktika ikke noe kontinent. Det en øys ringer rundt hjørna. Ottast da. Så du her nekka som tan sannløgjen man boka og boka inntil globusren knekkar. Du sørst da. Du først en realisering inn i utar. Egene åpner skølene dette av, og du vil angant ut den samme jatter. Jeg vil angant ut den samme jatter. Aldri. Hverst vi vujande bøyblene, og jeg heldur vi tog som er vøyt hjørna. Det vil rævelen jeg sia. Det brøyder et menneske ever. Og det skjer til av fra ødlun. Det er avskolen fra ødlun. Yeah. Vi sannlagan av munnar sjuju. Det underfullt det. Fantastiskt det. Ja.